Hei, jeg Dreamy Morten, og velkommen til en unboxing-video av Just Dance 2017 til Nintendo Switch. Så her har vi spillet. Så sånn ser fremsiden av coveret ut. Og slik ser baksiden ut. Yes, så da skal vi ta og pakke den opp. Og her var det et lite kutt i plastikken fra før, så da skal vi se om vi kan bare ta og rive av resten da, sånn. Yes, så da begynner vi. Ta og river vi av plastikken her, sånn. Og her har vi den, vet du. Veldig bra. Just Dance 2017. Og så er det, her står det, på baksiden så står det 40 hot tracks. Så da er det 40 hotte sanger. Yes, men det er veldig bra. Så da skal vi se her. Her har vi da på innsiden av coveret. Så ser vi at vi har noe. Ja, vi har noe sånn her. En sånn liten manual. Eller, det står, eller Just Dance Unlimited står det her. Litt kort hvor det står litt informasjon om det og så videre. Så kan du laste ned en app på telefonen. Så det er jo stilig. Og her har vi litt, ja, litt sånn sikkerhetsinformasjon. Yes, og så har vi jo det viktigste, nemlig selve spillkassetten. Så skal vi ta den ut. Just Dance 2017. Ok, skal jeg vise dere den spillkassetten her? Så, sånn ser den ut da. Just Dance 2017. Og slik ser baksiden ut. Så ja, det er jo stilig da at de fleste videospillkonsoler, de pleier jo å bruke CD-disker for å ha spillene sine på, mens den helt nye Nintendo Switchen bruker sånne kassetter da, så det er jo stilig. Yes, så tusen takk for at du så på denne unboxing-videoen, og abonner gjerne for å se flere videoer av Nintendo Switch. Ha det bra!